jag får sova här. Jeg snakker i mobil. Der! Det der jeg kan kommunisere med folk fra denne øya her. Hæ? Det der er redning. Du, hvis du skal snakke der i mobil med folk, så må du ta på deg redningsvest. Redningsvest for å snakke i mobil? Ja. Ja, ja, det er jo bare dør. Sjekk her, da. Det sånn der gammel pøkk. Oi. Tror kanskje det her deres? Ja, det sånne plantegninger. Det har dere planer? Ja. Ja, her blir det jo da restaurant. Så her skal det være... Her blir det sånn åpen kjøkkenløsning og litt sånt. Nå blir det sånn kjøkkenøy. Det blir fett. Og så blir det her bortover her blir det sånn border og stoler og sånt nå. Og så blir det jo utover her sånn, så blir det sånne svære panoramavinduer bortover. Så du bare ser havet bare slå rett inn. Jo, altså her skal vi ta oss og kakke ut hele veggen. Så blir det... For da kan vi sitte her nå til sommeren, og så kan vi sitte her og drikke litt pils og greier. Men best av alt, da. Svømmebasseng. Det blir jo mest dem, men jeg tenkte jeg hadde. Så blir det garderober, bastu, jacuzzi. Jacuzzi? Ja, boblebad. Bli med opp da, skal jeg vise deg. Jo, så her skal vi, for da nå skal vi få mat litt og sånn. Så får vi bastu og duka her. Så det skal bli et slags badeland? Nei, ikke badeland, men her har vi i hvert fall fått helt nye rom her sånn. Så pusser vi opp her inne og driver og pusser opp. Og her så tenkte vi skulle lage sånne bryllupsvitte. Så, hei. Hei, jeg bare viser han litt rundt, skjønner du? Ja, hørte det. Bryllupsvitte, du. Ja, jeg tenkte det var fint. Så, her er rommet mitt, da. Men nå låner jo Marit det, da, for det lekker jo på rommet hennes. Åja, så du har eget rom? Ja, det er fordi jeg snorker så fælt, skjønner du. Jeg har så veldig tette bihuler. Ja. Så det er... Ja. Det er mye lyd, liksom. Det er veldig flaut, egentlig. Ja, det er jo et helvete å dele rom med deg. Ja, det går ikke det. Nei. Altså, den biten går jo. Takk for titten. Jo. Oi, oi, oi.
Iris, friminuttet var i 15 minutter. Jeg har lest diktet ditt. Har du lyst til å lese det? Nei. Du vet at det sånn at du får muntlig karakter også. Jeg synes du skal lese det. Drivhuseffekten. Polene smelter, se hva vi gjør. Ingenting er som før. Torsk og hyse og sei forsvinner. Mennesket er eneste vinner. Hvis du ikke bor i Bangladesh eller Amsterdam, der hele land blir dekket av slam. Isbjørnen drukner og selen dør, fordi vi mennesker gjør som vi gjør. Havet stiger i en fart, har vi virkelig handlet smart? Jeg tror svaret nok er ja, for sydenstemning vil vi ha. Men til slutt, det beste av alt, at denne fucking søya kanskje forsvant. Du skriver så bra, Iris. Men jeg synes kanskje at du kunne funnet et annet ord enn fuckings. Hva da? Kule, morsomme, gøyale. Kjedelig. Ensom. Trist. Du har jo badet. Ja. Oi, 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 var det kaldt, eller? Ja. Men det var litt deilig også. Hvorfor ville du ha dratt hit som turist? Nei, det er jo nydelig natur og fisk. Og... Jaha. Nydelig natur og fisk. Du, se her da. Her, vet du, har vi... Ja. Å, vakkert, vet du. Og så ser vi her. Oi, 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 rorbuer og... Ja. Fin røm og alt det vakre hus og... Så ser du hva vi har. Men de har ikke deg. Nei, det har de ikke. Nei? Altså, ja, men hør nå. Altså, se her da. Her, altså, du må lage et sånn, en pakkegreie da, vet du. Sånn her, sånn natur, stillhet, ro, nytelse. Og Norges beste kokk. Jeg skal hjelpe deg. Du skal jo til Oslo igjen, du skal ikke da? Skal ikke vi skille oss om noen måneder da? Jeg trenger ikke det. Ja, men du, vi kan ikke gå rundt her og late som vi er gift i all evighet. Det går jo ikke. Ned litt, da. Ah, ja, men den er liksom sånn der... Enten så er den av, eller så er den på. Se nå. Da er den av. Da er den på igjen. Morning. Hei. Hei. Du, Kim, kan ikke du ta og se på det taket? Hva
på alt det skrotet som ligger rundt her. Jo. Og hvis Robin skal være på kaja, så er nødt til å ha på seg redningsvest, ok? Ja, ja. Ok. Det, ja. Mamma skal en tur inn til byen, skjønner dere. Hun skal flørte litt med kommunen og sånn. Kos dere da. Ha det. Yes, ha det. Hei. Hei. Ja, har du begynt å komme deg i stand? Ja, nei, det kan vi ikke helt si. Det er vel å ta i litt. Jeg var bare spent på hva slags planer dere hadde her, så ja, jeg er jo klar over at det vil bli forandring her. Så. Ja, vi må jo bygge om litt, så... Ja. Men du er nesten nødt til å... Du, Marit, hør her. Jeg har tenkt litt på dette her. De her rommene her, hvorfor innreder du dem ikke bare sånn som de er? Enkel standard, litt sånn rorboaktig, det er det folk vil ha. Og så legger du sånn feskegarn opp i tak og små glasskuler. Kan du få hos meg? Og så var det noen som snakket om... om badeland. Ja, nei, det koker vel ned til at det blir en liten jacuzzi, tenker jeg. Hva du sier? En jacuzzi. Jacuzzi? Ja, boblebad. Eller badestamp. Jaha? Ja, men det kommer an på hva kommunen sier, da. Så. Kommun? Ja. Har du snakket med kommunen? Ja, vi må jo ha litt støtte, hvis ikke så knekker vi ryggen før vi har begynt. Jeg har gjort et overslag på 1,3 millioner. 1,3 millioner? Hvem du har snakket med på kommunen? Grøndal. Han Leif? Ja. Hva han sa? Nei, jeg skal i møte nå. Det er derfor jeg pleier ikke å ha på meg sånne klær. Så jeg må... men... ha det bra, da. Sånn. Ha det. Ha det. Men vi snakker om det siden, ikke sant, Bjørnulf? Eller Frynjar. Unnskyld, Hev. Ha det, da. Dere er noe svarte. Jeg skal se. Du, unnskyld. Går det mange av sånne som det her? Nei. Synes du de er fin? Hæ? Synes du de er fin, skjellboksene? De er laget av en lokal kunstner. Nei. Den har ikke helt min stil. Nei. Nei. Nei, nei. Der fikk du den. Men de er jo veldig, veldig søte og praktiske. Du har ikke noe mindre enn 44. Nei. Men jeg tar de. Du, og når det gjelder tette bihuler, så kan jeg anbefale et neseskjøler. $7,50, takk. Tar du kort? Nei. Hallo, Leif Grøndal. Hei, Brynjar fra Ylvingen her. Takk for sist. Ja, ja, skolen går så det suser. Du, det er noe alvorlig, så jeg er nødt til å snakke med deg om. Ja, nei, nå skal du høre. Hva du sa, Alten? Han sier nei. Klart og tydelig. Overtal ordføreren til å gjøre det samme. Brynjar! Du er jo galskap. Vi kunne ha gitt deg en sjanse. Du har ikke sett de tegningene hennes. Det er en sikker konkurs, det garanterer. Så ville de flytte fra øya, så var vi like langt med skolen og alt sammen. Det var det med turistindustrien da? Ja. Brukte vi kanskje et feil ord. Men når hun går konkurs, så er det mitt ansvar. Og så er det mer enn sett å flire av inn på kommunen. Ja. Boblebad. Jacuzzi. Har du hørt? Ja, så da for å oppsummere. Stillheten og roen hos oss er unik. Og det er den vi skal selge. Nytelse, natur, stillhet og tid. Og Nord-Norges kanskje aller beste mat. Ja, så det vi ber om, det er da...
Lånegaranti for hele eller deler av beløpet. Og etableringsstipend. Ja, det var det jeg hadde. Da har dere sikkert noen spørsmål. Ja, Leif. Ja, det er jo fantastisk at vi får en så bra restaurant her. Det har vi ikke. Faktisk. Men det som ligger i bunnen av regnestykket ditt, det er en forventning om at vi skal ta båt en time hver vei for å spise fisk. Ja, nå er det jo veldig bra fisk. Ja, det tviler jeg ikke på. Fisken er bra her i området. Ja, det er jo et pensjonat også. Det er jo ikke utkanten dør, vet du, Marit. Og man kan pøse inn midler i kunstig åndedrett en lang stund. Eller man kan importere idealistiske søringer. Det virker. Helt til man ikke vil betale mer. Helt til man ser at 100.000 kroner kan brukes langt mer fornuftig enn til å bygge, hva er det dere kaller det, jacuzzi til Oslo folk som er sliten. Jacuzzi? Hvorfor fant jeg med jacuzzi? Det så jeg ikke. Ja, ja, Pedersen. Ja. Nå har vi fått søknaden din. Ja. Vi skal se på den. Og så hører du fra oss veldig snart. Fint, takk. Takk for meg. Iris! Hei! Iris! Hallo? Jeg kunne ha dæva. Sendte mamma deg på taket alene? Ja, men det går bra nå. Det går mye bedre nå. Og jeg må bruke redningsvest for å snakke i telefon. Hater du når jeg er her? Altså, du må bare prøve å tenke positivt. Se på det som sånn, reality-program. Sånn Robinson eller et eller annet sånt nå. Ja, det er lett for deg å si da. Jeg må være her til jeg er 18. Ja, du, sånn. Det er bra nå. Jeg bare kom på noe. Bli med, jeg skal vise deg noe dødsfett. Kom, det er fett. Skyss! Ja! Kom igjen! Kom igjen. Hopp over. Da er beina over sånn på den pedalen her. Sånn. Det er gassen, og dette er forbremsen. Hæ? Ja! Hår. At det var dekning her? Ja. Det kan ikke du ha kjæft.
Jeg sa til deg før jeg dro herfra i dag at, at han skulle ha på seg redningsvest hvis han var her på kaja, ikke sant? Jeg regner med at du skjønte at det også hjalp hvis han var ute i båt, som han jo selvfølgelig ikke skal være sammen med en annen åtteåring. Hva faen er det du tenker på? Ja, men... Ja, men Iris, hva er det du driver? Du bør ikke telle å sitte på den der uten hjelm. Ja, men... Stopp den der nå. Er den fint? Stopp den der, sier jeg. Ja, for her er det jo skikkelig mye politi som går rundt og sjekker. Stopp den her, da! Slapp av, da! Sånn. Gå, nå går du inn! Det er du som er farlig her. Gå inn nå. Du, Marit. Du holder kjeft. Takk skal du ha. Sånn går det når man ikke sover på samme rom. Kim. Unnskyld for det i sted, altså. Jeg ble bare så redd, og da blir jeg så sint. Kan vi ikke glemme det, da? Det. Ektepar, de krangler, de også, vet du. Du. Mannen min. Ikke vær så sur, da. Du, ikke sil, da. Du. Ikke langsiktig, hva er det? Ikke kjell, da. Kutt ut, da. Nei. Jo, du tar meg for gitt. Nei, jeg gjør jo ikke. Jo, du gjør det. Du bare farer rundt på havet her som han der Mr. Playboy Fisherman drit. Du kalte han for noe Mr. Playboy. Du tar på meg, da! Har du problemer? Hvis man ikke har så høye ambisjoner, så butter det ikke så mye imot heller. Det handler ikke om ambisjoner. Nei. Jacuzzi, boblebad. Se der. Hva er det? Tysk soldat som blir skutt her. Skutt? Det har vært folk her som hadde mye verre enn oss. Han ble bundet fast til kanonløpet. Skutt i filebiter utover øya. Hvorfor det? Du og jeg, vi har ingen bekymringer. Men likevel så går vi rundt og gnurer det noe forbannet koketteri alt sammen. Og tyskeren der, det var en kar med problemer. Men likevel så smilte han fra øre til øre da skuddet smalt. Selv om livet var kort, så turte han å leve det. Hei. Du? Jeg har tenkt litt på situasjonen. Situasjonen vår nå. Ja, hvilken situasjon da? Vi lever bare ett liv. Ok. Hør nå. Altså, jeg prøver å si noe viktig. Ok, ja. Ok. Jeg er veldig glad i deg. Og jeg er veldig glad i ungene. Og etter at vi kom opp hit på øya, liksom,
og så kommet litt vekk fra Oslo med støy og sånn, så har jeg tenkt at siden vi på en måte, altså vi kom hit med på en måte at vi er jo sammen, vi bor jo sammen, jo vi er sammen utenom å være sammen da, på en måte, og det er jo å ljuge. Og det... Oi, shit! Jeg måtte skru ned den sånn. Men det trenger vi ikke. Vi kan jo være sammen som mann og kone, altså hvis du vil. Du, hva er det egentlig du prøver å si nå? Altså, det jeg sier, det er, altså... Frir du til meg nå? Ja. Altså... Jeg vet jo at det er litt sånn klisjé, men du kan jo bare si ja. Telefon! Tur i tur, eller? Enveis. Du er sikker? Vet at det er veldig mange som prøver terapi og sånne ting før man velger å gå. Jeg vet at planen var at jeg skulle være her til over sommer, men man kan ikke planlegge alt her i livet. Alle minst sine egne følelser eller hvem man blir glad i. Dere har staket opp deres vei, og jeg må stake opp min. Og så møtes vi igjen, helt sikkert. Robin. Husk redningsvest. Den redder deg ikke gjennom livet, men i hvert fall fra å drukne. Iris. Mopeden er din. Husk 2% olje i tanken og kjør pent. Og Marit. Du klarer deg uansett. Det har du alltid gjort. Vi ses. Stor klem fra Kim. Du, hvor skal du? Ut. Jeg er jo. Jeg kommer med de tingene som vi snakket om at jeg skulle gi til deg. Ja. Så fint, da. Det blir jo fint å få pynta litt før den store turiststormen setter inn. Ja. For når vi kom hit, nemlig, så kom vi for å jobbe med den såkalte turistindustrien her på øya. Men det eneste jeg har sett av den slags, det er noen sånne figurer av skjell på butikken. Og på kommunen så bare lo de av meg. Så det jeg lurer på er, hvor er alle turistene? Eller for å si det på en litt annen måte, finnes det noen som noen gang har betalt for å bo her? Det er jo mulig at vi kanskje har pyntet og bruret litt. Ja, det er kanskje litt mildt sagt. Ja, men hør nå her, det her er fiskerheimen. Ja. Det vil si det har vært et hjem for fiskere som trengte overnatting. Ikke turister altså. Men fiskere kan jo være turister. Men så har det bodd tyskere her, og så har det bodd nederlendere. Nederlendere? Ja. Roy hadde slektstevne her i fjor. Han hadde nederlendere. Ja, men du, hva skal vi gjøre da? Dere har jo lurt oss, faen!
Se på de greiene her, da! Det er taket lekker. Nei. Veggene er morkne. Ytterdøra bare ramlet av. Her er det da vrakrester og skrot overalt. Og så kommer du med en kjerre med ræl. Ikke har vi telefonlinje engang, og vet du hva? Eneste mobildekningen på hele denne øya, det er... her. Hallo? Å, hei! Ja, hallo? Hallo? Du, akkurat. Ja, der er du, ja. Ja. Å, så fint, da. Ja, ok, når da? I dag, ja. Ja, nei, det går fint. Ja, men da ses vi da. Fint. Hei. Det var fra kommunen. De kommer hit om 3 timer. Shit. Du skal til. Jeg vet ikke. Hva du har tenkt å servere dem, da? Fisk, torsk. Ja, det har de sikkert aldri smakt før. Hei, er det bra? Jo, helt det. Takk for at du hjelper meg, altså. Takk for sist. Ja, takk for sist, ja. Jo, nå har det seg sånn at dette her kom litt grann brått på, så maten er ikke helt ferdig enda. Så hvis dere kunne ha, jeg vet ikke, jeg setter dere litt rundt på øya i par timer. Et par timer? Ja, jeg beklager det, men vi har litt problemer med ovnen. Nei, altså 2 timer, det går fort det. Så rekker vi virkelig å bli kjent på denne øya, både forlengs og baklengs, og kanskje et par 3 ganger også. Ja, og det kommer ikke til å skje uten guide. Mine damer og herrer, mitt navn er Kim, og jeg skal være deres guide i dag. Hei. Hei. Ja, men da får jeg gå og lage mat, da. Ja, gjør det. Ja, ok. Ja, da er det bare å følge på. Det er mye serveringer vi skal se på denne øya, vet du. Han er noe søt, mannen din. Ja. Kan da vel ikke ta det der alvorlig, ja? Virker jo sånn. Hovedattraksjon. Et bevis på menneskelig galskap. Det er vel ikke tilfeldigvis en bunkers? Jo da, en ekte bunkers. En ekte tyskerbunkers. Det befinner seg ca. 400 stykker ut av dem langs etter kysten her. Eller 375, for å være helt nøyaktig. Jøsj.
Ja, det var, han ble i hvert fall bygd i 1944 da, av noen russiske krigsfanger. Og polske. Ja, og polske. Og de, de hadde jo ikke noe bra, vet du. Du, har du tenkt å fortelle det der klissende sangene? Leif da! Faen, jeg håper å fryse jævlig, jeg er sulten. Han Leif er herifra, skjønner du. Ja, riktig, ok. Men bare fortell du. Ja. Det kan ikke ha gått seg bort, da. Det er i hvert fall ikke mulig her på øya. Nei. Lykke til, da. Takk, og så tusen takk for hjelpen. Det var bare artig. Ferdig snart, eller? Ja. Hei. Hvor kan de være nå? De er på Tyskerøyen. Visste du ikke det? Er de på Tyskerøyen? Ja. Du, vet du hva? Kan du stikke opp dit med en øl og noe fingermat? Ta oss og kjør opp dit. Er du grei? Kjører? Ja, på mopeden. Jeg har ikke hjelm. Det, skjerp seg. Men den verste historien, det var om han tyske soldaten som forelsket seg i en fattig bondejente her, fra, som var her fra øya. Og hun hadde hjelpet disse polske fangene, og han hadde hjelpet henne, og han ble tatt. Han hadde plutselig blitt en fiende blant sine egne. Så tyskerne tok og bandt den fast i munningen på kanonløpet her oppe, og blåste den i fillebiter utover hele øya. Og på sørøstsiden, her borte, fjellet her borte, har et rødskjær over seg. Det er hans blod. Og det klarer ikke regnet engang å skylle vekk. Og det minner oss på at vi må alltid følge våre hjerter i ett og alt. Til forrett har vi satay-marinert kampskjell på en seng av basilikum og pepperrot. Vinen, det er en Grüner Veltliner fra Kremstal, en 2006-årgang. Ja, da håper jeg det smaker. Da går båten. Du, kan du den der bridge over troubled water? Nei, dessverre den kan jeg ikke, men vi tenkte kanskje vi kunne ta en som Iris har skrivet. Kom igjen! Polene smelter, se hva vi gjør. Ingenting er som før. Isbjørnen drukner og selen dør. Har vi virkelig handlet smart? Jeg tror svaret nok er ja. For sydens stemning vil vi ha 20 grader hele året. Sol på kropp og salt i håret. Men til slutt det beste er at vi er samlet her. Uansett hva som skjer, så er det spennende å se hva du får til. Ikke sant, Bunja? Ja. Dette det må vi gjenta. Ja, det var jo det da. Ja, kan du si, Leif? Ai, ai, sør! Ja. Oi, oi, oi! Du likte deg, vin. Ja, du, det er hele ungdommen min på flaske. Det minner meg om gammel dager. Meg og Brynja. Like stor peis den gangen som nå. Hvis de klarer å få fiskaremmen til å gå rundt og få turistene til å komme, så betyr det at de greier noe som hverken du eller noen andre noen gang har greid. Det var virkelig hyggelig. Det var ordentlig artig. Men vi hadde jo egentlig bestemt oss før vi dro at du skulle få lånegaranti.
For halve lånet. Og støtte. Og støtte. Du skal få støtte, utviklingsstøtte, 100 000 kroner. Oi. Mer kan vi ikke gi uten politisk behandling. Nei, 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 men tusen. Ja. Tusen hjertelig takk. Ja, vær så god. Å, det helt ufortjent, Klem. Vet du, jeg gikk helt imot. Det var mot min anbefaling, men hører noen på meg? Nei. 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 Du, han der guiden din. Han der, Karl. Han må du beholde. Han er gull verdt. Du sier at du har dårlig samvittighet for at vi har pyntet på annonsen og lurt dem litt på falske premisser, men det jeg tror egentlig dreier seg om er at du er redd. Du er redd for at de skal lykkes. Må du slutte å tøve? Du? Så liten er du ikke. Tusen takk for hjelpen. Hvordan var det i Oslo, da? Nei, bråket og møkket og masse dop, prostituert og barneraner og... Ai, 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 det er for jævlig. Men... Hvis du trenger en guide her, så tror jeg at jeg skal klare å holde ut. Hvis jeg får lov, så har jeg litt lyst til å bo her, jeg også. Veldig gjerne. Through a cloud of confusion, Phoenix on the rise, floating down.